Det vi i vid forstand kan kalle Oslos Nordmark er et øde rike hvor granen hersker suverent. Selv på de gamle setervoller gjør denne livskraftige hersker i dag sitt inntog. Mot sørøst begrenses dette området av Akersdalen. Åsene rundt denne dal var før Oslos vern og skanse. To små blinddaler går mot nord inn i dette skogeriket. Maridalen, middelalderens Margrettardal, med den vakre innsjø, de gamles Sammersjø. Med fargerike gårdstun og tusen minner om hadelandsreier og brukstrafikk, med trekkull, malm og tømmer i gammel tid, og med Margareta-kirkens prunkløse ruin. Og Sørkedalen. Med Bogstadvannet, den gamle våg, hvor er voksen som et blankt øye under mørke skogsbryn. Gjennom Sørkedalen og Maridalen gikk før veier til Ringerike og Hadeland. Vestover fra Sørkedalen går Øverlandsdalen med yppig jordsmonn i brede bakker. Enda lenger vest ligger Lommedalen med en dom av finnetid. Disse daler er Oslos grønne forhager. Ferdselen i Nordmarka gikk før med båt og ferge over vannene. Fergestøttangen ved Hakloa minner om dette. I de større vann som Haklovannene fantes skysskafferodder, hvorfra man kunne rope på båtskyss. Mest berømt er skysskafferodden i Bjørnsjøen, som er scenen for Asbjørnsens En natt i Nordmarken. Her var det han traff Elias Fisker og hallendingen mens solen sto i nedgangen. Også i Sandungen finnes en slik odde. Tett ved er skysskaffertjernet, huldretjernet som Elias Fisker beretter om. På Krukkskogen fikk helt andre fysiske forhold betydning for ferdselen. Dette høytliggende skogsplatå dekkes av en lavaplate som er gjennomfuret av langsprekker i retningen nordvest-sørost. Ferdselen gikk i sprekkenes lengderetning og fulgte ofte høyderyggene mellom sprekkene. Den mest markerte av disse sprekker er Djupedalen, Isielvas dalføre. En imponerende revne som stenger for tverrgående trafikk. På barfrosten om høsten kan en steingå denne elvedalen, en praktfull tur. En annen markert sprekk er Lommas øvre dalføre. Gamleveien over Krukkskogen følger delvis åsen mellom disse to sprekker. Langsprekkene munner ut i skarpe skar i åsrand mot Ringerike. Berømt er Mørkonga, den største severdighet i Oslomarka. Andre skar er Gaupeskare, Migarskare, Tavleskare ved Nordkleiva, Krukkleivaskar og Mannaskare. Ferdselen gikk fra gammelt opp og ned gjennom skaren. Djupedalen, for eksempel, munner på Ringerikssiden ut i Krukkleivaskar, som sikkert har vært enda villere før veien ble bygd. Kommer en klar høstdag ned Krukkleiva, går det jubel gjennom hjertet. Ringerikes deilighet svømmer inn i synsfeltet. I riktig gammel tid gikk Krukkskogsveien gjennom Tavleskare og Nordkleiva i ville kast og sirlige slyng. En annen viktig ferdselsvei gikk forbi Byflagseter, som ennå er i drift, og ned Mannaskare. For trafikken over skogen fantes det før omlastingsplasser, ofte kalt torg, som den nedlagte plassen Torg i Maridal. Og Voksentorg i Sørkedal. Voksentorget var selv i vårt århundre hvilested for driftekarer. Mest berømt var torget på Krukkskogen, med den gamle Krukkskogsveien. Der hadde holebøndene opplagsplass for korn og kjære. Ferdselen over skogen etter de gamle bystiger var før livligere enn nå. Alt pederanker ville bygge vei fra Sørkedalen, forbi Jørgens kaste, oppkalt etter St. Georg, enkelte mener etter Jørgen Moe, og Skamrekkbrua, hvor Asbjørnsen tok feil av veien en berømmelig krukkskogsnatt,
til Stubdalssenkningen, hvor Jørgen Moe skal ha skrevet «Det lysner i skogen». Oslos Nordmark er eldgammel veidemark, men vi har få funn fra forhistorisk tid. Typiske bronsealderrøyser finnes på Røverkollen. Spor etter gammel jernvinne finner vi i stedsnavn som Sinnerseter. Sinnervann. Og Sinnera. Disse navn henger sammen med Sinder og bærer bud om gammeldags malmsmelting. Fra historisk tid blir sangen og sagaminnene i Oslos Nordmark rikere. Halvdan Svarte, som er gravlagt i Halvdanshaugen på stein, har som sin far Sigurd Hjort veidet store og mannfarlige dyr på Krokskogen. Kirken på steinen som etter sangene er bygget av Olav den Hellige, som også kanskje har bodd på stein. Jygra i Jyrihaugen likte ikke kirkebyggingen, og slengte i sinne lårbeinet sitt etter kirken. Jygraputten heter ennå det illeluktende stedet, der lårbeinet falt ned. På Krokskogen er det to Olavskilder. Den ene på Rettelseter, med merket til spannene Olav ga hesten å drikke av. Merket hestehoven finnes også. Rettelseter er sagnets grønne vagn på Krokskogen. Her var det huldrepiken så Olav og fikk kjærlighet til ham. Da han for, satte hun seg og stirret trøstesløst etter ham. Solen brente henne brun, men hun enste det ikke, for hennes sjel fulgte Olav. Fra sagatiden har baunene lyst fra varene i Oslos Nordmark. Jyrihaugen med den vide utsikt var det viktigste varested. Lenger nord var Kollern det dominerende utkikksted. Derfra kunne vareilden sees helt sør til Tryvannshøyden. Kollern er det friskeste sted i Oslos Nordmark. Her møtes om vinteren vår tids slalomungdom med fortidens sang og saga. På Bislingen lenger øst kunne man ennå i dette århundre se rester av gammelt varetømmer. Derfra lyste krigstelegrafen sørover til Varingskollen. Til slutten av mars 1716 brente vetene for siste gang i Norges historie fra disse varefjell. Fra Varingskollen oste tyrilen opp i mørke natten og kastet sitt skjær langt opp gjennom Hakkedalen. På gården Kirkeby nede i dalen lå oberst Løvens dragoner i bivuak. Dagen etter dro de opp gjennom dalen. Like ovenfor gården Runddelen på Harestuskogen møtte de 60 mannhusinger fra Hadeland. Under ledelse av Gregers Granavolden oppholdt de svenskene så lenge at de ikke nådde frem til Norderhov før neste dags kveld. Før toget hadde svenskene forgjeves forsøkt å komme over Bjøråsen under Røverkollen. De hadde også prøvd å trenge frem etter den gamle kløvei over Krokskogen. Bygdefolk i Bærum hadde flyktet opp til svenskehølet ved Østernvannet. På Svenskemyra ved Buru i Lommedalen ble noen fallende svensker begravd. Svenskene slo leir på Jonsrud, den gård som ligger nest Krokskogen. Like ovenfor ligger plassen Trillerud. Her gikk den eldgamle Krokskogsveien opp en bratt bakke. Folkene på Trillerud, søskenparet Edvin og Hilda, kan ennå vise hvor veien videre gikk over skogen. Tett ved den vakre plassen kan vi se kløften der veien gikk opp. Svenskenes vei
gikk videre over Langebru, en jordbro over en stor myr, og forbi Hiran, eller Benteplassen, hvor Bent Finne og hans kvinne Kari Hiran, krokskogens heltinne, bodde. Ved midtskogen sto den forsvunne midtskogsten, ikke langt derfra lå den andre Olavskilden på krokskogen, på høyre hånd ved veien Hertos. I Nordkleiva lå de norske styrker. Svenskene ble slått tilbake. En tavle ble reist året etter av Anna Kolbjørnsdatters sønn. En ny tavle står der nå. Finnene tok aktiv del i kampen. Kjente finneplasser var Monsebråtan og Mattisplassen. Mattisplassen er nå en moderne skogsgård. Da svenskene planla et nytt fremstøt, ble de lurt av finnepiken Kari Hiran. Hun burde få en bauta på skogen. Og finneflakseter bodde den gang Samuel og Anne, det mest berømte og fryktede finnepar på krokskogen. Bygdeveien deres gikk over myrer og sev til Mannaskare. Nå er finnene borte, men sagnene lever videre ved skogens skjulte kjern. Og gjengrodde setervanger, hvor kong Grans unge hird har slått seg ned, og hvor lur og lokk og bjelleklang er forstummet. Og på tufter etter nedlagte skogsplasser og gårder, på Nordskogen ved den gamle Hadelandsveien, gror det markjordbær i de gamle rydningsrøyser. Et rustent plogskjær vitner om at slitets menn og kvinner har måttet gi tapt. Volden er hjemfalt til skogen som var dens opphav. Oslos nordmark vender tilbake til seg selv.